velkommen til dagens Syng med oss her på Karmøy Kulturhus. I dag får vi en fantastisk flott gjest på besøk. Men aller først så må vi synge I lag. Kjenningsmelodien vår, Those Were the Days. Once upon a time there was a tavern where we used to raise a glass or two. Remember how we laughed away the hours and think of all the great things we would do. Those were the days, my friend. We thought they never end. We sing and dance forever and a day. We live the life we choose. We fight and never lose, 'cause we were young and sure to have our way. La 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 la. Those were the days. Oh yes, those were the days. Tusen takk. Vi har et flott, men særdeles utvalgt publikum, og jeg hører allerede nå vi skal få det kjekt. Dagens gjest en dame som født og oppvokst på Karmøy. Hun har vært en del av byens revy- og teaterliv I 30 år. Blant annet var hun fast inventar I bakgården og var med å lede allsangen I revyene til Gunnar Andersen. Denne dama brenner for allsang, og vi kunne ikke vært mer enige. Her the one and only Janna Kari Kvinnesland. Velkommen, Janna. Takk, Unni. Tusen takk. Så fin du. Takk, like måte. Vi blomstrer litt med deg. Ja, jeg synes det på sin plass innimellom å ta fram blomstene. Ja. Du, apropos allsang. Du veldig glad I at vi synger. Hvorfor det så viktig, tenker du? Jeg tror at det gjør godt. Altså, jeg tror at det bevist at det gjør godt, rent sånn fysisk. Jeg vokst opp I en stor familie der en av de gjeve mostrene mine alltid hadde sangbøker med når vi hadde selskap. Og om en så I de eller bare lalla med, var ikke så nøye. Men det å være liten I en flokk der mange synger, veldig fint. Det samlende. Det veldig samlende. Og for eksempel, hvis jeg ser fotball, så liker jeg mye bedre at de på tribunen, tribunen? Tribunen, eventuelt. Mm. At de synger mye kjekkere enn at de slåss. Mye finere også, egentlig. Ja, jeg har aldri vært opptatt av fotball, men når de synger fra tribunen, så kan jeg bli helt rørt. Ja, rett og slett. Men da du kommet på rett plass. Ja. For her skal vi synge I lag, hele gjengen. Vi skal starte med en sang som ble gjort kjent av Otto Nilsen. Han var en kjent stemme I Søndagsposten I NRK. Og han sang inn flere plater I sammen med søster si Gerd. Og den aller største slageren de hadde. Den kom ikke ut før I 48. Den ble skrevet I 46, men de ventet 2 år med å gi den ut. Og da snakker jeg jo selvfølgelig om den grønnmalte benken I haven. Du og jeg skal gå den samme vei, og vi skal sammen bo I håp om kjærlighet og tro. Ingen vet noe om vår kjærlighet. Det vår egen lille søte hemmelighet. Nei, ingenting om vår forlovelse publisert. Men noen jo dog informert. Det står en grønnmalt benk I haven. Den har vært vittne til så mange ting. Vi satt på benken der I hagen. Den søte kvelden da vi skiftet ring. Og hvis den grønne
at vi sammen er, og at vi har hverandre kjær. Hvorfor skal når folk i tusentall få vite at vi er hverandres ideal? Kari, hun tror at hun skal få lure seg ut hun nå, men du nok ikke ferdig enda, frøken. Herlighet. Men det er lov å prøve, da. Vil ha pause du nå? Ja, nå ble jeg kaffetøste. Nå ble du kaffetøste, men kaffen den skal man klare etterpå. Ja. Når du var med i Gunnar sine revier, ja. Allsangen i bakgården, ja. Da hadde du og Tora... Vi fikk ha en liten del av allsangen som heter Dameslagerparaden. Mm. Og det var et høydepunkt for oss. Det var faktisk et høydepunkt. Jeg så det. Ja. Fordi at jeg var til og med da i lag med han på trommet. Faktisk. Ja, vi kan jo klappe for det. Jeg synes dere var så god. Så jeg, for meg så er det litt stas å få lov å synge Dameslagerparaden i lag med Janne. Og disse sangerne, de kan dere. Garantert. En liten svale gjør nok ingen sommer, men med en liten pike kan dette vidunder skje. Gripes hun av den store, store som du vet. Da strør hun solskinn over kjærligheten.
Janna-Kari! Nå skal vi ta en sang som spilt inn I utallige versjoner. Men originalen ble spilt inn av Elvis og var med I filmen hans Blue Hawaii. Den handler selvfølgelig om kjærlighet, den og. Her Can't Help Falling In Love. Takk. Og tusen takk for god korhjelp. Det så godt å ha dere her. Tusen takk for det. Nå nærmer vi oss slutten. Sånt går det jo. Vi må ha det kjekt. Da går tiden fryktelig fort. Så nå må jeg jo få med bestevennene mine på scenen igjen. Ta godt imot hjemme, Kari. Ja, det var jeg rett der, altså. Nå vi bestevenner. Ja. Da tørte jeg ikke gå langt. Du vågte ikke gå langt? Nei. God oppdragelse, du. Ja, det skal jeg ha. Ja, det skal jeg ha. Den har de på den siden ja, der. Ja, absolutt. Ja, absolutt. Du, når jeg gikk på skolen, det jo et par år siden, så når vi hadde hatt norsk og matte I noen timer, så hadde vi en lærer sett I Karen, og hun var veldig opptatt av at det var viktig å bevege seg. Der har man nok ungdommen som vokser opp nå har nok litt å lære av den så hver gang vi har et norsk matte måtte vi reise oss opp og stille oss fint etter med pulten og så måtte vi gjøre en liten øvelse med sang ja. Den hette hode, skulder, kne og tå gjorde du den? Du gikk på skolen? Vi har gjort den masse jeg husker jo veldig godt radiotrimmen som gikk på radio han så tralla lalla og høyre foten fram han begynte også som skoleklasse klasseromsgymnastikk drev han der han før han fikk piano bare tralla lalla mens de trimmet
Och det gjorde ju hur bättre och bättre dag för dag dam på TV. Så det är på något att man klart att synga mens med trimme, jo men mycket mer förfölt det. Ja, man hade bättre simultankapacitet kanske. Och den hode skulle kunna den syns jag den är väldigt praktisk för många. Nu är det ju sånt att det är alltså man ska ju då helt ner. Hode, skulder och så knä och tå. Det kan vara vanskligt hvis du har mikrofon på stativ och hvis du för exempel sitter. Så jag tänker det kan ju någon som vill vara med kan kanske prova att synga hode, skulder, armlen, knä för exempel. Stivin. Jag syns det var en väldigt bra. Det var nybrottsarbete den grejen där. Jag syns det. Ja, den kan du få copyright på. I den damslagerparaden som Tora och Megs hang på Allsangen, den avslutar man alltid med La det svinge. Det var ju med fina Grand Prix-sanger där. Och den funkar ju till allt. Men har, det har varit prövd ut för att sänga hodet, skulder, knä och tå till La det svinge. Men jag uppfordrar alla, både här och där hemma, att pröva. Men vi ska inte bara varma med lite hodet, skulder, knä och tå för att gå rätt på La det svinge. Okay. Ja, är alla klara för hodet, skulder, knä och tå? Hode, skuldra, knä och tå, knä och tå. Øyne, øre, kinn och klappe på. Hode, skuldra, knä och tå, knä och tå. Väldigt bra. Det var ju helt fantastiskt. Det den här gängen klarar att göra det att låta svinga. Det är helt säkert. Kom igen. Tusen takk for at du var med oss på Syng med oss. Husk å følge oss også i neste program. Dere ser oss nesten hver dag, alle vekedager på TV Haugaland. Og for deg som har lyst til å se oss akkurat når de vil, så finner dere oss på YouTube. Syng med oss, TV Haugaland.